Elevene våre er jo ofte helt nye i landet, og det er mye å forholde seg til når du kommer til et nytt land. I tillegg så skal du da forholde deg til et undervisningssted, hvor du da møter en masse nye regler som du må forholde deg til, en skolekultur du ikke kjenner. Og alt dette her skal du ta inn, og så snakker du da ikke språket, slik at du da ikke kan kommunisere med andre om de tingene du ikke forstår. Så derfor er det vi har utviklet dette konseptet med deltakerfaddere, som da kan gå inn og være en støtte, en som elevene kan ta kontakt med når de trenger hjelp og veiledning på å få gjort det på sitt eget morsmål. Og i klasserommet så kan læreren få da informert om en del av disse reglene og rutinene som vi har her på skolen via deltakerfadderne, slik at dette blir gjort på elevenes morsmål. Hvis du er syk, så kan du være borte noen dager. Du kan søke permisjon, men ikke for alt. Det er så mange ting egentlig vi lærere ikke hadde fått til på samme måten hvis ikke vi hadde hatt deltakerfaddere. Og det har jo selvfølgelig med elever som kommer da fra forskjellige land inn i en klasse. Noen kan kanskje litt norsk, noen kan kanskje ikke norsk i det hele tatt. Og så skal vi da blant annet veldig raskt lære dem om fravær. Og det er jo ganske komplisert, for de har jo samme fraværsregler som det vi arbeidstagere har i arbeidslivet. Så det er mange vanskelige begreper de skal forstå for å kunne fylle ut disse forskjellige skjemaene. Og da er det kjempefint med deltakerfaddere. Så hvis det er et lite samarbeid først mellom deltakerfadder og lærer, at man blir enig om hvordan man gjør det, så det blir så ryddig som mulig, så er det en unik måte å få viktig informasjon på raskt. Jeg trives med mennesker. Jeg trives å jobbe med forskjellige folk. Og så til å bli kjent med forskjellige kontor og mennesker. Det er viktig for meg. Fordi hver dag, det er en ny situasjon. Hver dag du lærer forskjellige ting. Hver dag det er forskjellige utfordringer. Så du må ta plass. Jeg lærer ikke meg. Jeg føler meg bra, ikke sant? Fordi jeg hjelper med andre, og så samtidig jeg lærte norsk. Så det var bra, jeg føler meg veldig bra, så det er sånn med meg. Jeg liker å hjelpe med den nye folk, ja. Og jeg er stolt av jeg, når en mann kommer i Norge, og jeg hjelper med den personen, fordi han ikke forstår norsk, ja. Han kan ikke engelsk, han bare snakker morsmål. Skriv fornavn og etternavn tydelig, sånn at vi ser hvem det er. Okay? For biblioteket og læringssenteret så er det veldig fint at alle deltakerne med en gang blir kjent med biblioteket på sitt eget språk. At de tidlig i læringsprosessen kommer inn her og får informasjon om tilbudene som finnes her. Ikke bare lærebøkene, men det er også viktig at de får tilbud om alle andre forskjellige typer tekster, film, musikk og så videre, som de kan nyttiggjøre seg i læringsprosessen.